Sånn. Velkommen til en ny video. Da skal jeg ha en overview av Avengers, Heroic Age og Wonder Woman. La oss starte med Avengers. Hardcover. John Vita Jr. On art, Stuart Jameson, Alan Davids, story og Brian Michael Bendis. Den inneholder Avengers 1-6, New Avengers 1-6, og Avengers Prime 1-5. Ja, den greier ikke ta. Det kan jeg vise. Det er sånn. Tiden Marvel ikke hadde noen alt for mange art. Og da hardcover. Den får seg bedre enn det DC har gjort, som var bare helt svart. Så kan vi starte. Hva den inneholder. Avengers Prime, my siege aftermath. The siege var ikke av det beste. Helt ok. Men jeg vet ikke hva meningen er om Avengers Prime. Jeg synes den er ganske grei. Ny action. Absolutt anbefaler å få sjekke det ut. Ta en liste på, så er du litt usikker, så hvis du har Marvel Unlimited, sjekk det der. Og se om du liker det. Som vanlig så vil jeg ikke fortelle noe spesielt om storyen her, for jeg vil ikke gi noen spoilers. Ok, jeg rekover det først da, men det er ikke vi som visste siden. Reins. Det var den Avengers, og så er det Wonder Woman. Den inneholder Wonder Woman 0, 85, 1, 90-100. Og det tror jeg det sier med 4 og 5. Dette her er absolutt anbefaler. 94 til 5 og 98. Old school covers er ikke mye bedre enn nyere. Let's see.
fortelle litt om denne her, da. Er du Wonder Woman med RMS? Om tittelen Wonder Woman? Som hun taper. Så utover spørsmålet, så prøver Wonder Woman å hente den tilbake. Som du ser her. Mer kledd mer ut som Donna Troy. Kjempebra artwork. Hva har fått på mesteparten? Skal vi se, jeg kan finne en... Se på denne detaljer. Fantastisk. Måns på to. Nittitals art er vel sånn hit og miss for de fleste. Men jeg synes dette er ganske bra. Ikke akkurat mye ekstra materiale. Sånn her. Og da med New 52. Det er også anbefalt å kjøpe New 52 Omnibus av Wonder Woman. Fantastisk. Og det er absolutt gjestelig av den. Det er vel det. Ok. Lagt ordentlig. Det var disse to. Liker begge. Men det er også mye bedre Avengers stories enn denne her, selvfølgelig. Så, men som jeg sagt, har du Marvel Unlimited, så sjekk det ut der først før du kjøper. Så. Så den er anbefalt, men sjekk ut først. Den er absolutt anbefalt. Så tar vi senere igjen, så skal jeg prøve å få med noe av det bedre Avengers runa. Den jeg absolutt anbefaler. Så se ut for det. Takk for at dere så på. Ha det bra.